Det norske MMA-forbundet presenterer Halloween Fight Night i samarbeid med Hønefoss Fight Gym, sponset av Fighter, Peppes Pizza og Dokumentpartner. Det bygger seg på den siste. Kamp nummer 11 i blått hjørne, minus 70 kilo, fra Frontline Academy. MMA 2 år, veide inn på 65,7 kilo. Ta godt imot Jon Vegard Sønnedå! Rødt hjørne fra Hønefoss Fight Gym. Ett år thai, to år MMA. Veid inn på 70 kilo. Ta godt imot Lindon Donny Krasniqi! Ja, det er aktivt, Kristoffer.
Thank you.
Kamp nummer 11 går til rødt hjørne.